Hei, Bjørnar fra Stamsås Fritid her. I dag har vi tenkt å snakke litt om forskjellige gassflasker, og vi skal også snakke litt om duokontrollsystemet fra Truma. Vi tenkte vi skulle begynne med å forklare litt forskjellige flasketyper. Den flaska her, som har den tuten på seg, det er det som vi kaller for en påtrykksventil, eller en husmorkobling, rett og slett. Ventilen ser da sånn ut. Den har en stengekran. Enten så sitter den på siden, som man gjør her, eller så sitter den i form av et rødt ratt oppå. Alle typer gassflasker og ventiler skal alltid åpnes fullt ved bruk. De skal altså ikke bare åpnes litt grann, de skal alltid vris fullt åpne. Måten man setter den her på flaska, det er at man lukker ventilen, drar den svarte ringen opp, og så presser hardt nedover, og kjenner sånn at den svarte kragen har gått skikkelig i lås. Så åpner man ventilen, trykker på den grønne knappen, og systemet er da klart til bruk. Så har vi den andre av de mest vanlige typene flasker i Norge. Det er det som kalles for en industriflaske. Den har en skrudd kobling. Den er links, det vil si at man skrur den feil vei for å få den på og av. Viktig når man setter på og bytter en sånn flaske, er at man alltid lukker ventilen helt først. Så skrur slangen av, sjekker så at gummipakningen er hel og fin. Så setter man den inn, og skrur da feil vei, altså links. Når den er helt inne, skru gjerne til med et verktøy. Skru ikke kjempehardt, men litt hardere enn hva du klarer å skru for hånd. Så åpner du ventilen helt, trykker på den grønne knappen, så er systemet klart til bruk. Når det gjelder gasslanger, så har de alltid en datomerkning. Så man ser på for eksempel den slangen her, så er den fra august måned 2013. Den her har også en gul lapp, der det står at den skal byttes ut senest i 2019. Hvis du tar en enkel bøyetest på slangen og leter etter sprekker, skader, så hvis du finner noen skader, så bytt den. Dette er en forholdsvis billig måte å beholde tryggheten i gassystemet. Så minste lille antydning til skader eller sprekker, så bytt slangen, men senest hvert 4. til 5. år. Så har det kommet en liten genial ting på markedet. Det er det som kalles for et gassfilter. Det her er en type som har vært på markedet i noen år. Og den svarte varianten, det er den varianten som tar over nå fra 2019 og fremover. Den utgående typen, der sitter det et filter som ser sånn ut. Det ser sånn ut, og sitter da helt enkelt inni den holderen. Det man gjør når man bytter gassflasker, er at man kan skru ut filteret og titte på det. Er det gult eller misfarget eller bløtt, så bytter man det. Hvis ikke, så kan man putte det tilbake og bruke det en stund til. Den nye typen filter, den har noe på innsiden som kalles for filterpads. Den ser sånn ut, og bør byttes ved hver flaske. Kommer i en kjempesmart 10-pakning. Bytte den padden, det gjør du gjennom å dra den låsefunksjonen nedover, samtidig som du vrir lett på filteret, og da ligger den padden nede i bånn. Veldig enkelt.
Sette tilbake. Vri. Kjenne sånn at den sitter fast. Ferdig. Duo-kontrollen, den er konstruert sånn at så lenge du har 2 flasker i bilen din, så velger du en flaske som du vil at systemet skal tømme først. Så setter du pila, eller den grøvste markeringen på ventilen, mot den flaska som du ønsker å tømme først. Når den flaska da er tom, så vil systemet automatisk begynne å bruke av den andre flaska i bilen. Den vil ikke vri på seg av seg selv, den vil stå i samme funksjon, i samme retning, men systemet vil da av seg selv begynne å tømme av den andre flaska. På veldig mange biler så har man en funksjon på hovedpanelet i bilen som sier ifra når den ene flaska er tom, sånn at du da har muligheten til å dra og tømme eller bytte den flaska med en gang. Hvis du vil forsikre deg om at du aldri går tom for gass, så lar du den stå mot den første flaska du vil tømme, og så lar du den andre flaska di være stengt. Da må du gå ut og åpne den flaska, men da vet du hele tiden at du har en tom flaske, og at du akkurat har begynt på neste. Hvis du vet at du har 2 fulle flasker, eller 1 full flaske, at du har gass i bilen, men du allikevel ikke får gass til kokebluss, kjøleskap, varmer, så begynn alltid å sjekke ved første punktet. Sjekk sånn at gassflaska di er åpen. Sjekk at du har trykket inn den grønne knappen. Og så har vi på duokontrollen så har vi noe som heter en crash-sensor. Den sitter her på siden og ser ut som en grønn liten knapp. Den knappen den vil aldri fly lengre ut enn der han er nå. Så det du må gjøre er at du må ta en penn, nøkkel eller lignende, trykke den inn og holde den der ca. 5 sekunder. Så tar du den ut igjen. Da har du vært igjennom og sjekket hele systemet. Gassen som går inn i bilen, den kommer ut fra ventilen her sånn. Duokontrollen har også en funksjon som viser deg i form av rødt eller grønt om du har gass på flaskene dine. Hvis ventilen står den retningen, og den flaska blir tom, så vil, som dere ser her, det vil bli en rød markering på det her glasset. Det her er vår nye type duokontroll. Den blir montert fra fabrikk på biler fra slutten av 2019, begynnelsen av 2020. Den har akkurat samme funksjoner som den eldre typen duokontroll. Man vrir på den for å velge flaske. Da ser man markeringen der, eller da der. Og det her er crash-sensoren, som da har blitt litt lettere å se. Den har også en funksjon som gjør at den flyr ut ved en eventuell krasj. Ved en eventuell krasj eller en kraftig hump i veien, hvis dere ser den gule lille greia der nå, så vil den løse ut. Da stopper gassen og går ikke videre ut i bilen. Altså gassen som kommer fra flaskene på hver sin side her, den stopper i ventilen for å forhindre lekkasje. Denne knappen, det er veldig mange biler som har akkurat den typen her. Det er et tilbehør til duokontrollventilen. Den har flere funksjoner egentlig. Hvis man trykker den ned, så vil man få et lys som forteller, akkurat nå så forteller det oss at en gassflaske er tom. Da blir det lyset der rødt. Så lenge du har gass i bilen og alt er ok, så vil den være grønn. Du kan også vippe den opp. Da vil du få den funksjonen nede, og i tillegg så vil du få et lys oppe som forteller deg at det er litt varme på i duokontrollventilen, som gjør at gassen din ikke fryser hvis du bruker bilen på vinteren.